For 4 år siden så lagde jeg den videoen her, der jeg kjøpte og spiste hele menyen på McDonald's. Den videoen fikk over 900 000 visninger, så nå skal jeg gjøre det her igjen, bare på Burger King. Så oppdraget er enkelt. Alt de selger på Burger King skal konsumeres. 30 forskjellige burgere eller andre ting på menyen skal spises opp til siste bit er slukt. Alt fra baconburgere til chili cheese til eplepai skal spises. Starter vi med første av, jeg vet ikke hvor mange Burger King middager det blir. Jeg kjørte 3 hamburgere, jeg angrer for jeg tror faktisk det for mye. Det var en Whopper, jeg tror det her Whopperen. Classic Whopper, men la oss være ærlig her. Nei. Det så hallo, jeg legger den der, skammens hjørne der. Og så kjøpte jeg gourmetgrill på dobbel. Så det her bare en vanlig gourmetgrill. Som egentlig så helt sykt nice ut. Look at this bad boy. Og så er det veldig da dobbel da. Den er akkurat det samme, bare ekstra kjøtt. Bare det her alene til en sen frokost, det alt for mye, ass. Nei, vet du hva? Vi starter med våpen. Burger 1 av 3 don. Jeg har allerede møtt. Så er det bare den siste, dobbelt bad boyen igjen. Siste lille biten igjen nå. Nå er jeg klar til 3 første, og bare det alene var en kamp. Men jeg skal klare det her. Da er det klart for kveldsmat. Jeg ble så stappet av de 3 burgerne, så jeg har gått for pannekaker. Burger King selger noen rare pannekaker. Se på det her. Greiene her? Jeg veldig spent. Vil du smake? Ja, kjærl. Ja, det var gode. Nice, og en kingfish, var det det het? Det jeg tok pannekaker og BK-fish, var det jeg tok. Nå er det fiskeburger. Jeg må prøve å holde meg i livet her, så jeg kan ikke bare spise burger hver dag, så jeg må variere med litt sunken å se på deg. Er det noen som virkelig egentlig liker fiskeburger? La oss være ærlig her. Når jeg holder på med den utfordringen her, så for det første så blir jeg veldig full i magen, så jeg trenger å få forbrent shit. Men jeg har ikke lyst til å gå ekstremt opp i vekt av å spise så mye kalorier. Så for å unngå det, så skal jeg nå gå og trene. En annen ting jeg er bittelitt bekymret for, er at jeg kanskje kan bli litt underernært her av å bare spise burgere. Årene er litt sånne multivitaminer, en liten sånn luring som det her, slik at jeg ikke dør i løpet av den utfordringen her. Og nå er det frokost. Da har jeg bestilt dagens frokost, og det ble løkringer. Digg. Så kjørte jeg også en liten cheeseburger, og hva det her er igjen da? Det er en Steak Bacon King, som er en mye større doning. Det blir deilig frokost. Da er cheeseburgeren fortært. Startet å jobbe meg gjennom løkringene. Par igjen der, 3 stykker. Og her, den store doningen. Den var veldig god da, den skal den ha. Beste så langt, soleklart. Men jeg merker at det er ikke den sunneste frokosten jeg har hatt. Boom! Frokostdon. Da er det på tide med lunsj. Chili cheese. Så har jeg kjøpt en halloumi wrap. Og en crispy chicken hamburger. Det eneste jeg har spist før er faktisk chili cheese, og jeg elsker chili cheese. Jeg har aldri skjønt at folk bestiller på Burger King. Men her, så her har de kaffe til 19 kroner, så skal jeg prøve en kaffe. Eller en lommekaffe. Så
Sånn. Nice. Nå har jeg kjøpt kaffe på Burger King. Det tror jeg ingen andre i hele verden gjør, men her kaffe til 19 kroner. Fra Burger King, så skal vi ta en taste test på det. Lukter ikke litt sånn rar burger? Det lukter hamburger. Men det gjør det! Helt plain sort kaffe. 2 av 10. Det var litt varm. Burger King har jo startet å satse på vegetarhamburgere, altså hamburger uten kjøtt, som er en spennende greie. Så det jeg har gjort i dag er at jeg må jo spise selvfølgelig alle disse også, men jeg har utsatt de helt frem til nå, fordi jeg er litt sånn skeptisk på disse fake kjøttgreiene. Det har jeg generelt ikke likt, men vi skal prøve i dag. Det jeg har kjøpt er nuggets. Det lukter av nuggets, det skal de ha. Dette er da plantebaserte nuggets, så det er ikke kylling, men det er bønner oppi, jeg vet ikke. Så kjøpte jeg også en cheeseburger, som er helt vegetar, og en bacon, som også er helt vegetar. Så dette blir en deilig lunsj på herre Vareide her. Og så barbecue-saus da. Vi starter med å teste nuggets. Dette er da nuggets som er vegetar. Og de var varme og gode i hvert fall. Du må smake etter, om det er noe merkelig, men det er ikke så ille. Nuggets var akseptabelt. Det var varme, herregud. Plantebaserte nuggets. Ikke så verst. Da har vi cheeseburger. Den skal ha creds. Det ser i hvert fall ut som en cheeseburger. Det skal de ha. Men jeg ba de spesifikt om å fjerne de greiene her. Hva i alle dager? Vekk! Du er sikker på at det her er plantebasert? Det smakte som en litt mer... Tammere hamburger bare. Det var slett ikke ille i det hele tatt. Det spiser opp alt. Det må jeg først få teste her. Så er det jeg er mest spent på. Bacon. Plantebasert. Igjen. Ser ut som en hamburger, og du kan se baconet ligge på toppen der. Jeg vet ikke hva det er for noe, men du kan sikkert krydre et eller annet med baconkrydder i smak da. Vi prøver. Det var jo mye. Jeg skulle si mye kjøtt, men det er ikke så veldig mye kjøtt da. Det er mye plante. Det smaker skikkelig rart. Det smaker ikke vondt, men det smaker heller ikke spesielt godt. Det beste var solhjert nuggetsa. Den bacon hamburgeren, medium, cheesen, helt ok. Da nærmer det seg slutten på denne utfordringen her. Jeg har spist og hoia og... En ting som har sjokkert meg med det Burger King-opplegget er hvor sinnssykt stor den menyen deres er. Herregud, så jeg er litt redd for at jeg har gått for noen kino. En av de tingene jeg mangler på denne menyen er noen mayo-opplegg, eller noen mayo-meny. Nå bare kjører jeg bare, og jeg bare yolo-er det hardt her. Er det her, eller? Nei, det er ikke her, eller noe. Hva er det drive-thru? Er det her? Sånn, der klarte vi å line oss inn på den merkelige drive-thruen der. Se som vi finner den, da. Jeg synes vi har noe med plantebasert, i hvert fall. Hei du, jeg kan ta en medium chili mayo meny, og så kan jeg ta en sjokolade milkshake. Ja, var det alt i dag? Det var alt. Har du bare kjørt siste uke? Den er grei, takk skal du ha. Hei deg. Det takk skal du ha. Her er det. Nei, takk. Herregud, for noen saucy greier. Jeg kommer til å søle over hele bilen her, bare. Jeg klarte ikke å spise det der. Det var god da. Det var egentlig ganske nice. Den likte jeg. Ferdig. Med hamburgeren. Å, herregud. Den blir så mett. Men det er ikke så rart. Det er jo å spise en halv ku akkurat, så... Å, ising den da. Ikke den beste milkshaken, det må jeg ærlig innrømme. Da er den chili mayoen gjort. Da er det bare å kjøre hjem igjen og slappe av i morgen. Nå skal jeg bli ferdig med denne challengen her. Da er det siste dag med denne hamburger-challengen. Nå er jeg snart ferdig med å spise hele menyen til Burger King. Og dere kanskje kan se, jeg vet ikke om dere ser det, men pollen har hittet meg i trynet som bare rakker den. Så ikke bare føler jeg meg ganske fettete i årene, men nå er jeg føler meg helt dritt på grunn av pollen nå. Så det skal bli veldig digg å bli ferdig med en utfordring her. Siste. Og nå har det kommet til noe nytt som heter Bacon Cheddar Lover. Så det er det jeg må ta til siste mil her. Den andre tingen jeg også mangler er Chili Cheese Loaded Fries. Så de to tingene må jeg ha. Da blir det Bacon Cheddar, nye menyen der. Alle siste tingene jeg har glemt å ta. Barnemeny. Så det blir Kids. Jeg forventer at jeg får den i en pakke nå, altså. Kids hamburgermeny. Jeg er ganske sulten nå, så det blir ganske nice. Ok. Det har jeg faktisk ikke gjort på mange år.
Men det en gammel klassiker, det at du blander litt Fanta, litt Sprite, og litt Cola. Det en heftig meny, men den her, den pelsegesen jeg legger meg vekk. Den har jeg allerede spist, fries. Jeg har egentlig teorien også spist det her da, barnemenyen. Men det som gøy her at det så jeg ikke før etterpå, men se her. Mine første trær! Bartre Furu trives mange steder. Hvorfor får man en trebok? Nå må jeg bestille mat på BK. Men det egentlig liksom min første ku. Men det det du får med i barnemenyen da. Og så selvfølgelig en liten, liten brus der. Men det jeg kan gjøre, jeg må smake på den mixen min med Fanta, Sprite og Cola. Det smakte jævlig rart. Vi starter med barnemenyen. Snurker beiste her, men det den tristeste burgeren jeg har sett i vinduet. Stakkars barn! Jeg er ganske lei av burger nå, det merker jeg. Så har vi loaded fries. Som egentlig bare fries med jalapenos på, og ost. Ja, den osten var god, ass. Siste, som jeg viser frem her, før jeg begynner å spise opp igjen her. Cheddar bacon. Nå det jo egentlig bare for meg å sette i gang og kose meg med denne maten her. Jeg får se om jeg har koset meg da, men fullføre det her, og da jeg ferdig. Siste fryen. Så chili loaded fries. Done. Siste lille biten. Så endelig ferdig med den. Både litt dyre, men mest forferdelige challengen her. By the way, hvis du vil at jeg skal gjøre flere sånne spise alt greier, trykk liker på denne videoen. Ferdig.